Vurderer du å begynne med damping, eller ønsker du å ta steget videre fra et enkelt startkit? Ta en titt på den her, Only Q1. Hei, velkommen til Smokers.net. Norgessigaretten.com har sendt meg et nytt startkit som jeg skal gjøre et review på. Only Q1 heter den. Det er et startkit slash viderekommende sett, vil jeg kalle det. Her ser eska ut. Litt info på baksiden. Åpner den opp. Så der. Så får du først en liten brukermanual. Bare kort og greit om hvordan modden fungerer. Så her ser den ut. Har du batteriet. Det er på 2200 mAh. Og så har den løs tank. Noe som ikke er så veldig ofte på startkit. Der sitter vanligvis tanken fast i batteriet. Åpne opp. Så får du en ny eske. Der får du med en glass-drypptipp. Veldig kjekt. For hvis vi ser på den drypptippen som står på, så er den litt spesiell i forhold til mange andre. Det kommer med en ladekabel. USB til mini-USB. Du får med et adapter. Og en ekstra coil. Den her kommer med to forskjellige coiler. Du har en 1 ohms coil og en 0,5 ohms. Den som står i tanken, det er 1 ohms, og den ekstra selvfølgelig med det er 0,5. Forskjellen på de er egentlig at 0,5 ohms coilen er mer beregnet for direkte lungedrag. Og så har du da den 1 ohms coilen. Den er mer munn til lunge. Du får mye mindre luftgjennomstrømming på. Jeg skal vise på begge to. Her. Setter på tanken. Han har vanlig 510 tilkobling. Så du ser munnstykket her. Det er ikke så lett å vise, men du ser det mer flatt. Setter det på. Så der ser hele sigaretten ut. Veldig flott design på settet. Enkelt og greit. Du har en fyringsknapp, that's it. Trykker den 5 ganger. Så ser du det begynner å blinke. Har du et lys i bunnen her også som lyser både når du fyrer og når du slår den av og på. Pluss det er lys rundt fyringsknappen. Slå den av igjen. 5 ganger. Og den slår seg av. Så der ser tanken ut. Du har avtagbar drypptipp. Ikke så godt å vise når de er så små. Når du ser den er mer flat i tuppen. Det er vanlig 510 tilkobling. Så du kan bruke denne glassdrypptippen som følger med.
Den har også 50 tilkobling. Setter den rett på. Så vil han se så her ut. Den har jo noe større hull, ser du, så du vil jo klare å dra mer luft igjennom enn med den lille som står originalt på. Men begge to fungerer helt greit til begge coilene som er. Åpner den, så tar du tak i bunnen, og så skrur du. Så der. Har du coilen. For å ta ut coilen, så tar du bare tak i den, og så skrur du. Så der. Monterer den i. Og ferdig. Når du setter i bruk første gangen, så er det veldig viktig at du primer coilen. Det vil si at du tar litt ljus. Hvis du ser på hver side, så har du en sånn liten hvit prikk der. Det er der ljusen kommer inn til bomullen. Det er veldig viktig å ha litt ljus på begge to, og du kan gjerne ha en liten par dråper ljus i hullet på toppen også. Så tar du bare sånn, og så litt ljus på den siden, litt på den siden, og et par dråper på toppen. Det er for å sette i gang vikkinga at det går litt fortere for bomullen å ta opp ljus. I tanken så ser du har 3 hull, ikke så veldig godt å se. Du ser du har 3 hull rundt der. Det er der du fyller ljus. Ikke få ljus ned i røret i midten der, for det er luftekanalen som går til munnstykket. Der vil du helst ikke ha ljus. Så hold den litt til sides. Sett ljusflaska mot et av hullene. Og så fyller du. Så der. Det er også viktig at ikke du fyller over det røret, for det vil også renne ned i luftekanalen. Da coilen. Sett den på. Og skrur. Så der. Nede her ser du. Så har du luftekanaler, en på hver side. Ta tak i den, så vrir du stenge og åpne. På et munn-til-lungedrag så er det anbefalt å ha den så mye stengt som mulig, eller så blir du å dra inn såpass mye luft at det blir vanskelig å ta et munn-til-lungedrag. Men etter hvert så du ønsker å prøve å gå over til rene lungedrag, så justerer du bare opp på luftinga og får da mer luft. Bytte over til den 0,5 ohms coilen, så får du enda mer luft igjennom og kan begynne å dra skikkelige lungedrag. Jeg skal vise dere etter hvert. Vi skal prøve nå først med den her 1 ohms coilen. Når du har fylt, så er det også anbefalt la den stå i 5-10 minutter, sånn at ljusen får trekke skikkelig i bomullen. For er ikke bomullen blitt gjennomtrekt ut av ljus, så risikerer du det at du brenner den med en eneste gang. Og da kan du ikke dampe på det, da smaker det brent, det smaker forferdelig. Så la den stå i 5-10 minutter før du tar den i bruk. Når den har stått i 5-10 minutter, så kan det også være lurt at du lukker luftinga helt igjen, og så drar du bare inn et par drag. Da får du bomullen til å virkelig suge opp enda mer ljus. Så det er bare sånn lite tips som kan være greit å gjøre. Som sagt, slå den på 5 ganger. Der. Og så justerer jeg luftinga bitte litt opp.
Bare sånn at jeg har et lite hull. Det er ikke så lett å se noe på. Nå vil du få et lite hull på begge sider. Du kan også prøve det. Så du finner en komfortabel lufting som du liker. Da er sigaretten klar til å brukes. Du ser, helt grei med dampproduksjon. Han har veldig god smak for å være et startkit. Veldig mange startkit synes jeg har veldig tam smak. Du får liksom ikke fram smaken av jusen. Men på den her så gjengir han smaken veldig godt. Passelig mengde damp. Spesielt er du nybegynner, så er det evig nok. Det blir du å merke veldig fort. Du kan selvfølgelig justere opp. Så klarer du å dra et lungedrag, men det er fortsatt lite luftgjennomstrømming i coilen, så det blir vanskeligere. Men du ser med en gang så produserer han mye mer damp. Men jeg anbefaler også å ha lite luftåpning. Prøv deg fram til hva du synes er komfortabelt, hvor mye damp du synes det er greit å inhalere. Jeg glemte å ta med i sted på undersiden ut av den. Så har du USB-tilkoblinger. Og som sagt, det er et 2200 mAh batteri, og det har en enorm kapasitet. Jeg har testet den her nå i 3-4 dager. Jeg har ikke brukt bare den hele tiden, men jeg har brukt den veldig mye, og jeg har ikke ladet den enda. Så han har vanvittig bra kapasitet. Vi kan ta og prøve med den andre driptippen, bare for å se. Så der blir han seende ut da. Litt mer luftgjennomstrømming klarer du å få. Du ser, med en gang du klarer å dra mer luft gjennom, så produserer han også mer damp. Nå har jeg nesten ikke åpning på luftinga. Du kan skru den på fullt. Mye mer damp. Vi skal ta oss og prøve å sette i 0,5 ohms coilen og se hvordan det fungerer med den. Så der, da har vi fått byttet til 0,5 ohms coilen. Den her har som sagt en del mer luftgjennomstrømming, så der er anbefalt at du også skrur opp luftinga litt mer. Denne coilen han er beregnet mer for et rent lungetrekk. Du merker nå kan jeg skru ned til like lite som jeg hadde i sted på 1 ohm. Og du hører med en gang mye mer, og her får du veldig mye luft. Kan prøve med han helt nedjustert. Ser adskillig mer damp. Setter han på full lufting. Får du enormt med damp. Vi kan bytte driptippen. Sette på den andre. Så der. Fortsatt på full luftåpning. Fantastisk bra. Så er du på jakt etter et kit som du kan bruke både som en nybegynner og som en viderekommende, og jeg vil påstå som en erfaren damper, så er Only Q1 et fantastisk sett. Enkelt og lite å ta med seg, vanvittig bra batterikapasitet. Som sagt, jeg har brukt det nå i 3-4 dager, veldig mye. Jeg har ikke brukt bare den, men jeg har brukt den veldig mye. Jeg har ikke ladet den enda. Så all skryt for batterikapasiteten på den. Skal jeg ha noe å klage på?
Det egentlig ikke en klage, men bare for å ha noe å sette fingeren på. Rengjøring av tanken synes jeg litt sånn vrien, for du kan ikke dele, du kan ikke ta av glasset, du kan kun ta av bunnen på den. Så det jeg anbefaler deg å gjøre, det at du tar av driptippen, tar av basen eller bunnen, sånn at coilen ute, og så skyller den bare under lunka vann eller litt varmt vann. Skyller den godt, og setter den sånn at bunnen kommer ned, så vann får renne ut. For det det som problemet, at når du har rengjort den, så får du liksom ikke rengjort og tørka inn i glasset, så du må bare skylle den. Men du kan gjøre det enkelt om kvelden før du går og legger deg. Skyll tanken, sett den på et papir, så tørker den opp i løpet av natta. Klar til å fylles med jus neste dag. Det egentlig det jeg har å si om han, hvis jeg skal finne noe negativt. Ellers så har han bare vært positiv for mitt vedkommende. Fantastisk bra mod. Så det noe du virkelig bør vurdere hvis du på jakt etter hendig lite startkit eller viderekommende mod. Jeg legger link i description til norgesigaretten.com, så kan du ta en titt. Takk for at du valgte å se på isbunkers.net. Husk å klikke på subscribe, så får du med deg alt av videoer som jeg har startet.